Hallo YouTube, og velkommen til en liten bonusvideo. Jeg vil bare si at jeg åpnet opp til dine donasjoner på en nettside kalt imrising.com og de donasjonene, de kommer til å gå til giveaways og bedre kvalitet på videoene og alt mulig. Og det, ja, du kan donere fra 1 dollar til opp til som jeg ikke vil, men selvfølgelig, du må ikke donere. Jeg er fortsatt glad i alle sammen, alle som ser på, jeg er glad i, selv om du donerer eller ikke, jeg er like glad i alle. Du kan donere, ja, du kan donere 1 dollar fra, opp fra 1 dollar and go for second hand. Og du kan legge til en liten beskrivelse i donasjonen, så da får jeg lese en sånn liten beskrivelse, en sånn liten vær så god eller noe sånt. Eller så kan du skrive om du har lyst til å spille med meg på et eller annet spill som jeg, du vet jeg kanskje har eller noe, eller kanskje har deltatt i en liten kort video som du har, om du har lyst til eller noe sånt. Bare sånn chill. Og så, og jeg vet at selvfølgelig, det er ikke alle som har tilgang til å donere, så jeg er ikke sånn som håper på at alle skal donere, nei, langt ifra. Altså, ok, jeg har aldri kommet så langt før, så, ja, ja, og takk til han som viste, som lager en video om dine om dine nettsider. Den er lett å sette opp alt mulig som du driver med, om du driver med YouTube eller noe, eller så åpne donasjoner til et eller annet, så er det bare å sette opp der, for det er kjempelett. Og takk til han som viste meg i en video, eller viste i videoen, Delox, eller Delox Norsk Minecraft, eller Delox Place, eller hva som helst. Bare søk det opp på YouTube, så finner dere kanskje. Han er norsk Minecraft-youtuber med 40 subs, tror jeg. Så gå og sjekk han ut. Og han nettopp bytter kanal og alt mulig, og han gjør det kjempebra, synes jeg. Så greit det. Husk at donasjonene går til giveaways, så, og andre ting. Så ja, jeg ser dere snart. Ha det!